For en liten stund siden så ble det vedtatt noen endringer i bioteknologiloven, det som ble kjent som bioteknologiforliket 2020. Og det som det blant annet gikk på var at eggdonasjon ble tillatt, og også at alle gravide kvinner skulle få lov til å ta denne NIPT-blodprøven, altså en blodprøve som kan vise om fosteret har Downs syndrom eller ikke, det som heter trisomi 21. Og mens jeg satt og leste om det på nettet, så kom jeg over en ganske morsom NRK-sketsj nettopp om Downs syndrom og abort. Jeg tenkte vi skulle se den sammen, så skal jeg gi mine reaksjoner og mine tanker om det som sies og gjøres her. Overlege Roald Tefke er fødselslege ved distriktssykehuset i Glefsen. Hans avdeling ble nylig tildelt Emil-prisen for sitt inkluderende arbeidsmiljø. Et miljøassistenten hans, Kaja, er et levende bevis på. Vet du hva som er det søteste legeverktøyet, eller Kaja? Nei. Dorteskalpell. Det er jo ingen grunn til at Kaja ikke skal kunne bidra i samfunnet på samme måte som oss andre. Du, kan ikke du tatt de blodprøvene og så levert de til fyrst for meg? Ja. Kjempe. Det handler bare om rett innstilling og se muligheten og ikke problemene. Du er en like viktig ressurs som meg. Hvem er neste pasient, Kaja? Ingvild Gladum, 12 ukers kontroll. Ok, kan du gå og gjøre klar ultralyden? Og så trenger vi mer gelé. Den ligger i skuffen, tror jeg. Jeg vet, det er ikke mongo heller. Ok. Nei, det er fantastisk at hun sier det. Det er vågalt, men det er morsomt. La oss gå videre. Og jævlig bli, og det liker vi. Alle skal med. Ja. Alle skal med. Ja. Det som er en bekymring her... Jeg ser at han gjør ultralyd på magen til denne gravide kvinnen her, men han har jo proben helt opp under mellomgulvet der. Fosteret ligger jo helt nedi bekkenet, så en liten sånn medisinsk greie der. Men la oss gå videre. At jeg ser at det er en økt hevelse i nakkefolden, som da tyder på Downs syndrom. Og da er det opp til deg hva du velger å gjøre videre. Men hva mener du som lege? Fjern det. Ikke vente å se an hvordan den utvikler seg? Nei, jo, i teorien kan du det, men det blir jo en... Bilde for samfunnet. Ja. Så tar jeg et par minutter på gangen, og så par minutter, kommer du inn når du har fått tenkt litt. Det er sikkert nok for å ta en så viktig beslutning. Ok. Ja. Kan man gjøre det nå? Klart det. Kaja, tar du den? Ja, selvfølgelig. Har vi muligheten til å ta abort, så gjør vi det. For det er det beste for samfunnet. Og neste gang han blir gravid, så går det helt sikkert bra. Det er som livet selv, det. Ups and downs. Det hun skjønte. Alle skal med. Ja, alle skal med. Du er helt uerstattelig, Kaja. Du er som datteren jeg aldri fikk. Det er det jeg vil si. Nå begynner vi. Og så skraper vi bare der. Ta godt i. Alt skal med. Alt skal med. Ok. Ja, nei, dette her er jo... Det kan jo virke litt sånn insensitivt å lage humor ut av noe sånt. Men jeg synes faktisk dette her er egentlig ganske sofistikert satire. Det er genial humor. Og det er en del ting som sies på en ganske subtil måte, men hvor man likevel får frem et viktig poeng og et budskap. For eksempel det at klinikken heter Alle skal med klinikken, som jo på en måte kan være et spark til samfunnet, og denne diskusjonen om at det skal være plass til alle mennesker, om de har Downs syndrom eller ikke. Eller når legen bare raskt sier fjern det, når den gravide spør om hun bør ta abort eller ikke. Som jo kan være et lite harselas med enkelte legers innstilling til dette. Og så er det jo ganske vågalt og modig humor når den som sier at de med Downs syndrom er en byrde for samfunnet, er en skuespiller som jo har Downs syndrom selv. Og så er det altså ganske ironisk når legen sier at ja, det går jo sikkert bra neste gang. Og i det neste øyeblikket så snur han seg mot Kaja og sier at ja, du er jo uerstattelig, og at du er datteren jeg aldri fikk, som jo
jo på en måte kanskje viser litt den dualiteten som er i denne diskusjonen her, ikke sant? På en side så er det snakk om at man kan ta abort hvis man har et foster med Downs syndrom, og på en annen side så er det også det at dette her er tross alt mennesker som mange har et forhold til, som mange er foreldre til eller søsken til. Jeg synes det er ganske forfriskende at det går an å lage humor om et tema som både er så sensitivt og så alvorlig. Så fremt det gjøres med stil, klasse og klokskap. Og det mener jeg at denne sketsjen til de grader har klart. Dette her er jo et veldig sensitivt tema med mange følelser. Jeg mener jo at gravide kvinner skal ha lov til å ta denne blodprøven her, slik at de kan få mest mulig og best mulig informasjon om svangerskapet sitt. Og på den måten kan ta den beslutningen som passer dem og deres fremtid best. Men samtidig så skjønner jeg også at dette kan oppleves som sårende for en del mennesker. Det er jo en del mennesker som har Downs syndrom, og de kan kanskje føle at myndighetene legger til rette for at mennesker som dem ikke skal bli til i det hele tatt. Og det kan også være foreldre og søsken som blir såret når de hører og leser om dette her. Men da tenker jeg at det er viktig å skille mellom to ting. På den ene siden, mennesker som i dag lever med Downs syndrom, de skal behandles med samme respekt og likeverd og medmenneskelighet som alle andre mennesker i samfunnet. De skal ikke diskrimineres på noen som helst måte. Men samtidig så må det også være lov for gravide og blivende foreldre å få mest mulig informasjon om svangerskapet sitt, slik at de selv kan ta beslutning om hva som passer dem best. Og hvis man først snakker om likeverd, så er det jo egentlig ikke noen forskjell på å abortere et foster som har Downs syndrom, eller å abortere et hvilket som helst annet foster før 12. svangerskapsuke. Fordi kvinner i Norge har jo rett til selvbestemt abort før 12. uke, og de kan få utført en abort uten å måtte oppgi en grunn for hvorfor de ønsker det. Uansett så synes jeg at denne sketsjen fra Martin og Mikkelsen var kjempebra, og sjekk dem gjerne ut på NRK Humor på YouTube.